Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Ung opp og frem en podcast om hvordan det å være ung og ambisiøs i dag. Den drevet av Tina Modelje og Silje Reistad, to unge jenter som jobber i den kreative bransjen. Tina driver sitt eget produksjonsselskap med hvor hun fokuserer på sosiale medier og jobber for mange ulike selskaper, som for eksempel Egmont. Silje jobber som skrivent og skuespiller og har jobbet blant annet hos VG. Så til alle som ønsker et innblikk i hvordan det å være ung og jobbe i det kreative i dag, så anbefaler vi alle å sjekke ut deres podcast. I dag de på besøk hos oss, så vi skal selvfølgelig snakke om hvordan det å være ung i den kreative bransjen, utfordringer som oppstår, hvordan man må adaptere seg, hvilke jobber man kan forvente å gjøre, hvor mye penger man skal forvente å tjene, og hvilke håp det for de som sitter på mye potensiale, men mindre erfaring enn mange av de andre. Velkommen til oss. Tusen takk. Vi kan egentlig begynne litt med å utvide litt introen av hva dere driver med sånn akkurat nå. Jeg driver et firma som heter Mondelia Media, og det da satsning på videoproduksjon. Vi produserer videoer for firmaer, og har også litt egne merkevarer som vi fokuserer på. Og ja, så det er jo videoproduksjon ofte med satsning på sosiale medier, da. Så vi tenker jo en del på markedsføringen rundt der og tenke på at det skal ut på nett, da. Kult. Hva med deg, Silje? Jeg frilanser, selvstendig næringsdrivende, innen media. Det litt forskjellig. Jeg har vært frilansjournalist siden jeg var 20. Nå jeg litt mer over på film igjen og driver som skuespiller. Og hva var tanken bak podcasten deres? Hva var liksom ideen og starten, og hvordan møttes dere? Forklar hele den historien der. Ja. Ok, vi møttes da vi begge vi jobbet for Topp. Jeg var praktikant, og du var da vikar, var det ikke det? Der? Ja, jeg var innom som journalist iblant. Ja, og så gjorde vi da noen oppdrag sammen og sånn, og satt på samme kontor. Og vi var jo ikke sånn at oi, plutselig klikket vi, og da plutselig var vi sammen hver uke og bestevenner, liksom. Det tok jo litt tid faktisk før vi begynte å faktisk henge sammen, da. Men vi klikket veldig, da. Og vi kommenterte jo på litt hverandres ting, som på Facebook, og du hadde jo blogg som jeg leste og sånne ting. Og så begynte vi bare å treffes regelmessig. Mer og mer. Ja, vi bodde jo litt forskjellige byer da vi først møttes, så flyttet vi jo litt fra hverandre. Så vi passet egentlig på å bare møtes når vi begge var i Oslo. Vi klikket veldig godt. Og så begynte vi å ha veldig lange samtaler om ting. Og siden vi begge har jobbet mye som freelancere, så hadde vi jo en del å prate om. Og da tenkte vi, hvorfor er det ikke noen podcaster i Norge som har vel fokus på det her? Ikke som vi vet om, i hvert fall. Spesielt det med å være ung i bransjen, da. Og det er jo en ting, det begynner å bli mer og mer normalt å være ung og komme inn i denne bransjen. Og siden vi hadde så mange samtaler med dette til vanlig, så tenkte vi, hvorfor ikke ta det opp og poste det? Jeg håper jo gjerne da inspirere andre som var på vei inn i bransjen og gi dem litt støtte. Veldig fan av det å bare gjøre og ikke vente for lenge med å være kreativ. Altså uansett hva man driver med, om man vil skrive, lage film, lage en podcast, ikke sitte så lenge og vente på at noen oppdager deg, da. Jeg var veldig sånn, før da jeg var yngre, og ventet egentlig på at noen skulle banke på døra og finne meg, men så skjønte jeg jo fort at man må bare gjøre og tørre det, da. Og det er jo, dere snakker jo det om liksom å være ung i en kreativ bransje. Hvilke type uforventet utfordringer har dere merket underveis som har oppstått? Jeg tror det som har vært min største utfordring har vært det med at når man veldig glad i å være kreativ, og man har, sånn som da jeg vokste opp, så lagde jeg jo ting bare for gøy. Og så elsket jeg det så mye, og jeg tenkte ikke på at man kan faktisk bli litt sliten av det også, at det kan komme til et punkt hvor ikke det er gøy hele tiden. Og spesielt når man gjør det til en jobb, da. Og sånn som vi snakket om i episoden med deg på vår podcast, så er det jo dette med at du gjør jo så mye for andre,
Så du kan ikke bare ta hensyn til bare din egen kreativitet og hva du vil gjøre. Så det liksom den balansen der da, å finne den. For min del var det det å innse at avslag så stor del av tilværelsen da, som freelancer. Var veldig drømmende da, når jeg var ung og skulle inn i den bransjen her, og man lager kanskje et litt urealistisk bilde av hvor bra det blir. Og siden jeg driver både med skuespill og drevet med journalistikk, så det å innse at avslag 90% av hverdagen min, det var litt tøft. Fordi ja, du får jo da, som skuespiller så får du nei etter nei etter nei, og det gjør du også som frilansjournalist. Men så får du også ja, og det er jo det som gjør alt verdt det. Men det å på en måte omfavne de avslagene som en del av hverdagen, og ikke bruke så mye tid på de, og hva skal jeg si, legge så mye vekt på de, men bare ja, og så går du videre. Det å få et nei er bare liksom, ok, så bra, da kan jeg spørre neste på lista. Man må nesten se på det positivt på en måte. Ja, det kan være vanskelig noen ganger, for veldig mange, tror jeg. Og når jobber dere jobber freelance, begge to, jeg har jo vært gjest på deres podcast, vi har snakket om dette her, men hva slags type mennesker er det som oftest går den veien, i stedet for å finne seg en fast jobb, rolig, sikker jobb? Ja. Det er jo det vi snakket om, at det klør veldig etter å kanskje gjøre litt ulike prosjekter, da, og starte opp ting, komme med ideer. Det er det første jeg tenker på. Det er et godt spørsmål, fordi jeg har googlet mye personlighetstyper og sånn, fordi noen ganger når jeg ser andre ha fast jobb, og jeg selv har vært nær å få det, og merker at alt i meg skriker etter å si nei til det, fordi jeg vil være fri, så blir jeg sånn, ok, hva er galt med meg? Hva slags personlighetstyper er jeg som ikke kan omfavne denne fast jobben, da, som gir meg mye større trygghet? Så ser jeg det at vi er forskjellige, og de personene som ønsker å være freelancere, de søker en frihet som de som søker trygghet ikke har på samme måte. Og så tror jeg freelancere ofte kanskje faktisk nyter litt den usikkerheten, at det er litt spennende. Og da blir det jo ofte mer av perioder hvor det går litt opp og ned, men det er en del av den prosessen som jeg i hvert fall synes er litt gøy da. Søker dere på veldig mye som egentlig liksom ikke er helt deres felt, eller er dere veldig kresende på når dere søker på ting? Det var en periode hvor jeg søkte på veldig mye for gøy, hvor det var litt sånn, oi, hva vil jeg gjøre nå? Og jeg, for å være helt ærlig, så ser jeg bare mest på, er dette noe jeg tror jeg kan bidra med på da? Så for jeg har jo blant annet lest en bok, og jeg husker det var, da var jeg ganske ung, hvor jeg leste at det var hva heter hun? Anita Tråseth? Kron Tråseth? Anita, ja, i hvert fall. Hun var jo sjef i Innovasjon Norge. Og sånn, og hun sa jo at hun tok ikke så hensyn til de kvalifikasjonene, men hun søkte likevel. Og det er jo det, jeg tror det engasjementet er minst like viktig som alle de kvalifikasjonene. Og det er jo ikke noe, det skader jo ikke å søke. Så jeg har vært litt sånn, ok, jeg ser at jeg er litt innenfor dette feltet her. Så hvis det er ett punkt, kanskje ikke passer helt, så jeg kan jo bare prøve, og noen ting tenker jeg at jeg kan lære meg, men det kommer jo litt an på søkelig, hvis det er sånn 70% av det som står der, bare sånn, det her passer ikke meg i det hele tatt, så kanskje revurderer jeg litt. Men jeg er litt sånn, bare prøv, man vet jo ikke. Enig. Jeg også søker, men jeg er jo ærlig på hvis det er punkter som jeg kan mindre om, men jeg søker selv om det er ting jeg ikke kjenner helt til, men da er jeg jo ærlig om at jeg lærer gjerne mer om dette, jeg er kjempeengasjert for å lære mer, og det har jo like mye å si. Det skrev jeg også faktisk i en søknad en gang. Dette, akkurat det her vet jeg ikke hva er en gang, men det kan jeg lære meg. Det finner jeg ut av. Det går sikkert fint. Ja. Men jeg tok av faktisk en sånn stilling som jeg synes var veldig interessant, da, hvor det er på en måte akkurat det vi snakker om, at det er veldig mange punkter med kvalifikasjoner som er, jeg tror det er veldig få som faktisk kan sjekke alle disse punktene her. Og det var noen som søkte etter en læreivrig videograf til en praktikantstilling. Så du trenger liksom en som har nettopp kommet ut av skolen, da, som ikke har så mye erfaring å basere seg på. Men du må være god på å filme, redigere og klippe. Du må ha erfaring innenfor multimedia design, motion graphics, videoredigering, animasjon. Du må ha en showreel eller portefølje å vise til. Du må ha
kunnskap om layout, farge, grids, ikoner, typografi, proporsjoner, fotografering og bevegelse, animert media. Du må kunne After Effects, Cinema 4D, Adobe Illustrator, Photoshop. Du må kunne skjønne alle disse tingene her, da. Og det liksom ganske mye å sette. Det ganske mange krav å stille. Men det veldig få som du spesialiserer deg på et felt vanligvis, og det å kunne filme og ta bilder en ting, men når du liksom kommer med alle disse ekstra tingene også, så det litt sånn vanskelig å se på den og tenke at selv om det ser interessant ut, så kan det være litt skummelt å tenke at ja, men jeg kan jo ikke Cinema 4D. Jeg tror mange blir skremt av sånne søknader og søker ikke. Ja. Det veldig trist egentlig, fordi det kunne like så godt vært punktvis at du ønsker å lære om dette. Og det kan egentlig være et tips til alle som på en måte skal skrive en sånn type, søke etter sånne folk da, som sier at du liksom, vi ønsker gjerne at du villig til å lære deg After Effects for eksempel, og håper at du har lyst til det sånn etter hvert. Det jeg tenker når du leste opp var at det har jo blitt veldig sånn i bransjen nå at man må kunne flere ting for å få en slik stilling, men det var jo veldig mye. Ja, det var litt ekstremt, tror jeg. Jeg er veldig nysgjerrig på om det var noen som faktisk søkte på den, og om de sjekker alle de punktene. Hvis du hører på, og du har faktisk fått den jobben, så gjerne kommentere under. Ja, så, gratulerer. Ja, gratulerer. Absolutt. Det er ikke dårlig. Men det er ikke så uvanlig sånne type stillinger som dette her innenfor det kreative, og det er veldig vanlig nå at en som tar kun bilder må kunne video også, og hvis du kan video så må du også kunne redigere. Det bare forventes av deg veldig ofte, og det er i hvert fall det jeg har opplevd, og det har sikkert dere også opplevd også. Jeg vet ikke om hvis du jobber som skribent eller sånne ting, det også da forventet at du også skulle ta bilder? Nå har jo jeg gjort det frivillig på en måte, alltid solgt inn bilder samtidig som jeg har solgt inn tekst. Men ja, jeg ser jo at det blir mer og mer forventet. Og samtidig ønsker de å presse sammen prisene, så det en liten utfordring der. Så var det jo veldig, da jeg jobbet for Egmont, så var jeg jo både programleder, fotograf, fikse lyd, redigere, tilpasset til sosiale medier, postet det på sosiale medier. Det ble en som hadde ansvaret for alle innholdskanalene, og å produsere innholdet til det, på digitale flater da. Og det er skremmende vanlig nå. Mm. Det er litt det jeg også gjør her. Man gjør egentlig alt. Mm. Du utfyller jo egentlig 5 forskjellige stillinger. Og det er mer og mer vanlig. Så hvis man skal inn i bransjen, så må man forvente at det er liksom kravene, egentlig. Og det er ganske høye krav. Det er det. Mm, og de sender jo ut disse søknadene også sånn, fordi de kan. Fordi det er så mange om veiene, da. Mm. Så de kan søke etter alle disse kravene. Og det er da jeg tenker de som kommer ut av skolen ikke må bli skremt. De må, jeg tror at det er synd, som vi snakket om, å ikke søke, men hvis det er punkter du ikke kan, eller programmer du ikke kan enda, så søk likevel og skriv at du er kjempegira på å lære det. Så tror jeg faktisk du vil bli vurdert likevel. Og det som du sier også, vær ærlig på det. Det er veldig viktig. Ikke lyv til deg. Du kan godt liksom pynte litt på sannheten, men jeg har jobbet med flere folk som har sagt at de kan redigere, og så har vi ikke gått inn i hva mener du med at du kan redigere? Hvor flink skal man være på det? Og så ender det opp med at du liksom ikke har møtt kravene, da. Mm. Jeg tenker at man kan jo, hvis man for eksempel har kommet ut av skolen, da, at man leser litt sånne stillingsbeskrivelser, hvis man har lyst på en slik type jobb, og så lære seg disse type programmer og the craft, da, og bli skikkelig god på det. Men det tror jeg er vanskelig hvis man ikke synes det er gøy, så det er et godt tips. Så sett deg inn i ting du vil lære. Siden vi snakker om skole, så er det jo sånne evige debatter, i hvert fall innenfor filmskole, om man skal gå på filmskole eller ikke, om det er noe vits i det hele tatt. Hva er deres synspunkt på det? Er det noe man burde gjøre eller ikke, tenker dere? Skal jeg starte? Du kan starte. Ja, det er et tema jeg har pratet veldig mye om med folk. Synes det er en veldig interessant debatt. Da jeg var yngre så ville jeg gå på filmskole. Jeg hadde planer om å gå 4 år på filmskole i USA. Det var vel mer fordi jeg hadde lyst til å gå på skole i USA og lære meg film. Jeg ville jo bli regissør.
Og, men jeg tror ikke jeg tenkte at å nei, men det går ikke å, det går ikke å bli regissør hvis man ikke går på skolen. Så det er jo det er mange som ikke gjør det. Jeg mener at det er ikke nødvendig. Jeg tenker at det kommer egentlig helt an på hva du vil. Det er jo veldig mye mer til skole enn bare det du lærer og den graden du får. Men jeg endte jo med å faktisk studere noe helt annet, noe som jeg tenkte at dette, hvis jeg først skal gå på skole, så vil jeg lære meg mer business og økonomi og juss og slike ting. Men så endte jeg med å ikke bli ferdig med den utdanningen. Men jeg tror liksom, jeg vet ikke, jeg synes det der er litt tricky, men jeg mener at man må ikke det for å få det til da. Så det kommer helt an på hva, jeg tenker hvis du skal gjøre det, tenk på hvorfor du gjør det, fordi ofte så koster jo, altså skole koster jo litt ofte også, så det er jo flere faktorer å ta hensyn til. Vi har diskutert det mye. Ja. Jeg har to eksempler på det som på en måte er for og mot. Da skal jeg kjempepartisk bruke min mann som er regissør, som søkte filmskolen i Lillehammer og ikke kom inn der. Han gikk i stedet i Nordland, 2 år i, ikke noe bachelor, noen ting. Det er på en måte ikke noe man kan bruke til noe annet enn det du lærer. Han lagde en kortfilm som vant Amanda, og på en måte lever av å være regissør i dag. Og han har alltid hatt en sånn, fra han var 16, at man lager en kortfilm hver sommer, for da har du tiden til det. Og alltid jobbe, aldri stoppe og være avhengig av studier, da. Så han har jo klart seg utenom skolen, så det skal ikke stoppe deg. Så tenk om han hadde stoppet fordi han ikke kom inn i Lillehammer, som er liksom the big film school i Norge. Så hvis han hadde stoppet, så hadde det vært veldig synd. Men for eksempel jeg som driver med skuespill, da, jeg ser jo fordelen med å ha en bachelor i skuespill. Du får automatisk medlemskap i Norsk Skuespillerforbund, som gir deg en rekke fordeler. Så jeg må på en måte jobbe på en litt annen måte for å bli medlem der. Jeg må jobbe 3 år sammenhengende med skuespill som hovedinntekt. Så det kommer litt an på hva du jobber med, men jeg synes aldri det skal stoppe deg i å gjøre det du vil, om du ikke kommer inn på studiet du ønsker. Jeg har merket at jeg studerte i utlandet, og jeg merket at det var en, da jeg kom hjem fra skolen, så hadde jeg ikke noen kontakter, og det bygger du under studietiden også. Hvis du skal jobbe i den byen du studerer i, så får du kontakter i løpet av de årene du går der. Og du kommer liksom litt først i køen når du kommer ut. Så det er absolutt positive ting med å gjøre det. Men du må ikke, som du sier. Du er ikke avhengig av det egentlig, alltid. Mm. Nå skal ikke jeg skifte programlederroller her, men jeg er litt nysgjerrig på at du som er filmutdannet, tenker om, for i Norge så er det jo vanlig at for eksempel frilansfilmskapere kanskje blir oppe i 30-årene og søker seg inn på Lillehammer igjen, og så går de da skole etter å på en måte bygget en CV og fått kontakter fra bransjen, og så går de tilbake til skolebenken. Har du noen tanker om det? Ja, det er noe jeg har vurdert en gang iblant, å gå kreativ skriving i et år eller to. Det er litt sånn at, jeg vet i hvert fall at når du tar en master, så lager du en film gjennom hele året, og får liksom. Så det er mer på grunn av det at du har mulighet til å sette av et helt år for å kunne fokusere på det. Mm. Og ikke tenke på noe annet enn det. Så når du jobber som innenfor mediebransjen, så er det konstant jobbing du må tenke på. Jeg har prøver å sette av tid til å jobbe med egne prosjekter, men det går liksom aldri opp. Så det liksom ville vært grunnen min, og jeg kunne tenkt meg å ha gjort det, og sett på muligheten for å gjøre det. Og du setter også litt mer pris på muligheten til å gjøre det, når du har liksom jobbet masse. Når du går rett ut fra videregående og så på filmskole, så har du liksom ikke noe, du tar det litt for gitt noen ganger, det gjorde jeg. Ikke sant? Hvertfall på starten. Så nå vil jeg liksom sånn, nå vil jeg dedikert meg selv mye mer for å liksom kunne gjøre det. Så jeg kunne vurdert å søkt på og tatt en master, fordi da liksom ender det opp med et ferdig resultat på slutten, som da får deg inn som en regissør da. Du blir anerkjent som en regissør. Du får muligheten. Du slipper å gå gjennom det å søke støtte om og sånne ting. Så jeg kunne absolutt vurdert det. Og jeg vet at det er mange som tenker det samme. Selv om de er suksessfulle og gjør det bra og sånne ting, så vil de fortsatt lære mer. Fortsatt nysgjerrig. Og det er jo veldig bra. Det er veldig bra. Det er veldig bra. Hva er på en måte hovedmålene deres, det er nysgjerrig på?
Jeg får følelsen at dere fortsatt mer optimistiske. Og man blir jo mer og mer realistisk jo eldre man blir, men dere har fortsatt et sånn litt mer optimistisk syn på ting. Jeg vil jo skrive. Jeg drømmer om å skrive historier, bøker. Og leve av å dele historier som skuespiller og forfatter. Da. Det den store drømmen. Å se... Jeg leste mye da jeg var liten, så det å se på en måte et barn vokse opp med en historie som jeg har skrevet, og se lage universer og som skuespiller. Ja, det å dele historier. Mm. Og leve av det. Dette, jeg har gått mange runder med meg selv på hva er drømmen. Jeg har alltid vært veldig glad i å gjøre veldig mye, da. Men det har jo som oftest vært innenfor medier og musikk, hvor det har vært fokus. Som jeg nevnte, så var jeg jo før drømmen å bli regissør. Det var enkelt å bare si ja, da, jeg vil bli regissør, og det var det. Men nå har det vært veldig sånn mye forskjellig, da. Men jeg synes det er veldig gøy, den prosessen med å drive et firma. Jeg synes det er veldig gøy. Nå lager jeg jo mye innhold for andre firmaer, men jeg drømmer om å drive egne merkevarer og egne kanaler, og at det er din visjon da som kommer til livet, at det ikke bare handler om å lage noe typ så reklamefilm og slik ting, men mer sånn som TV2 gjør da, når de kommer med serier og programmer. Jeg tenker at det er noe jeg har lyst til å gjøre, men på digitale flater. Så jeg drømmer jo om å drive et større firma som lager kreative prosjekter da. Så, men i hvert fall holde på med noe kreativt. Veldig bra. Jeg krysser fingrene for begge to. Jeg håper dere får det til. Så fra avslutningsvis så skal vi over på ukens anbefalinger. Og det er en sånn spalte vi har sånn fast, hvor vi kommer med anbefalinger til lytterne våre. Det kan være en podcast, annen podcast. Det kan være en YouTube-kanal. Det kan egentlig være en fotograf. Det kan egentlig være hva som helst. Vi hadde en som anbefalte å skaffe en hobby en gang, for han fant ut at det var han hadde nettopp begynt med det, og han synes det var ganske fint avbrekk for mye jobb. Veldig bra. Ja, men jeg tok det til hjertet, jeg bare sa, ja, men det er ikke noe dumt det. Så vi kan si hva som helst av anbefalingen? Ja, kjør på. Ok, skal jeg starte? Stå opp tidlig om morgenen. Rutin og struktur veldig viktig. Ellers Gary Vee sitt innhold. Jeg tror vennegjengen min er lei av at jeg snakker så mye om han, men jeg kan ikke utdype godt nok hvor glad jeg er i innholdet hans. Han er veldig, en veldig ærlig person, sier ting rett ut om alt fra, ikke bare karriere og jobb, men om livet generelt, om det å ha tålmodighet, det med at man må jobbe hardt i begynnelsen for å få til ting. Han jobbet i minst 10 år før noen visste hvem han var, som han sier i en av hans dokumentarvideoer nydelig. Så Gary Vee, my friends. Yes. Please listen to him. Han ser også mye på. Han lager veldig mye innhold, så du får ikke med deg alt. Nei. Han har et helt crew som lager innhold for han, men ja, han er veldig flink. Så det, han er veldig, veldig flink, ja. Ja, veldig ærlig. Mm. For å kjøre samme grad, lifehack først. Min anbefaling er være til stede. Og være bevisst på rollene man har i løpet av en dag. Når du er hos foreldrene dine, så er du en sønn eller datter og er fokusert. Du sitter ikke kanskje med nesa ned i mobilen. Det kan du gjøre når du er alene. Ja, være til stede, for du vet aldri hva som kan skje i dette livet. Og det vil si også når du jobber, vær ansatt. Vær arbeidsom. Ja, det var mine råd i dag. Veldig fine råd, veldig gode anbefalinger. Jeg skal gå litt mer faglig, og det er på en måte med tanke på det vi har snakket om, å gå utdanning og så videre, og sjekke ut et studie hvis man ønsker å gå den linjen, hvis man er nysgjerrig på å studere, og sjekke ut, jeg vet at Bilden Nordic, de har startet en studie som heter Visuell innholdsprodusent for nye medier, og det er noe veldig nytt, er det, sånn, det er, som man burde gå på da, for å få en lite innblikk i hvordan det er og skulle jobbe i den kreative bransjen i dag. Så bra at slike studier, hva heter det, moderniseres. Ja,
Og de er veldig flinke på det også. Så de prøver liksom, og det er også en skole som er i Oslo, så du får kontakt, du får liksom etablert det, og så får du prøve deg litt, da, hvis du har lyst til det. Og så finner du ut om det er for deg eller ikke. Kult. Mm. Så det anbefalingen i dag. Tusen takk for at dere kom innom. Sjekk gjerne ut podcasten til de to jentene her, Ung opp og frem. Og så følg oss også på alle sosiale medier, og så er det masse linker under til steder du kan sjekke ut. Yay. Og så ses vi neste uke i en ny episode. Ha det!